Hallo og velkommen til Lek og lær med Mikael. I dag, dette er helt vilt faktisk, i dag skal vi leke og lære. Hvem skulle trodd det? Vi skal gjøre et lite forsøk. Og til dette forsøket så trenger dere tre ting. Dere trenger en kopp. Det må ikke være en mummikopp. Dere trenger en mynt. Og dere trenger en flaske med vann. Fremgangsmåten er som følger. Ta mynten. Legg den oppe i koppen. Og her er tingen. Dere skal ikke legge den midt i, eller tilfeldig. Dere skal skyve den, så den ligger så langt som mulig vekk fra dere. Prøv å dytte den så langt som mulig vekk fra meg her. Deretter, og nå må dere plassere hodet deres, eller må plassere synet deres, som noen kameraet mitt gjør. Dere skal sette hodet deres ned på kanten av koppen, sånn at dere akkurat ikke ser mynten lenger. Så for min del så ville det blitt cirka der. Da er det sånn at jeg akkurat ikke ser mynten. Og neste steg er egentlig bare å veldig forsiktig nå, fylle koppen helt full med vann. Og jeg anbefaler at dere stopper videoen og går og gjør dette selv nå og ser hva som skjer. Hvis det er helt uaktuelt, så er det selvfølgelig bare å følge med, fordi jeg skal gjøre det selv her også, og så ser vi hva som skjer. Der. Jeg har ikke rørt på, altså, jeg har i hvert fall ikke rørt på kameraet mitt veldig mye. Det er begrenset hvor stille jeg klarer å holde hånda mi. Men det vi ser er at vi plutselig kan se mynten igjen. Og hvorfor er det sånn? Vel, forsøk å finne ut på egen hånd. Så kommer det en video senere om hvorfor det er sånn.